Salmon, as one of the main sources of protein for humans, provides an average of more than 2 million tons of food for humans every year. Today, more than 150 countries around the world are supplying salmon, which has also stimulated the rapid development of the fish farming industry. But at the same time, it also means that more and more farmed salmon is being slaughtered. Among the many farmed salmon species, Atlantic salmon accounts for up to 76% of the production. Globally, its farms are mainly concentrated in Norway and Chile. In Norway, fish farms are distributed all over the coastline. From there, a portion of the salmon is exported worldwide, while another portion is distributed within Norway. Today, in the frozen food section of major Norwegian supermarkets, such as Rema 1000, you can see salmon products from different fish farms. For Norwegians, salmon is not only a food, but also a culture. The Norwegians have been cooking salmon in a variety of ways since the Viking Age. Today, salmon has become a necessity in many Norwegian families. Salmon are very important, but what exactly do they provide for us? In 2022, Norway exported seafood worth 109 billion NOK. Additionally, there is evidence indicating an upward trend in the consumption of salmon, with the sales value of salmon going from 32 billion NOK to around 65 billion NOK between 2010 and 2020. Notably, salmon remains one of the primary sources of daily protein for Norwegians. Okay, here starting with the first graph showing the total number of fish farming sites in the Norwegian Sea. There's a fluctuating trend, as you can see. However, there is around 990 sites all over Norway. Now, the total number of employees in the fish farming industry in Norway is also increasing throughout the years, reaching 7,070 employees in 2021. Now, the total sale of slaughtered salmon reached a weight of 1.6 million metric tons in 2021. Also, this means a value of 75 billion NOK. As you can see here, the graph shows the losses in the production of Atlantic salmon. This includes the dead and the escaped salmon. So here you can see in the 2018, it was the lowest year for the salmon losses. However, after that, it increases dramatically, then decreases. However, the trend for the recent 2 years is just increasing. We can say that the total loss in 2021 for salmon was 60 million salmon. Given the numerous benefits salmon has brought us, is it worth considering what we have done in return for them? How does our treatment of salmon compare to how we treat humans? As humans, we have made significant strides in improving our own welfare, including establishing mechanisms that cover a broad range of areas, such as child support, medical treatment, unemployment, disability benefits, and more. However, we must ask ourselves, what about fish? In Norway, we have sort of one general definition of welfare, which is, I think it's common for most of Europe, and that is that it's to ensure high life quality as it is experienced by the animal itself.
But if you see this in industry, there's a large difference between how the rules or the laws adjust how you can ensure welfare in aquaculture industry compared to, for instance, science. And of course it has to be like that, because in science you usually work with smaller groups of fish or different animals, where you're able to sort of ensure larger space and more ideal welfare parameters. While in industry you're working with a pen of 200,000 fish. Also, if we talk about the definition of welfare, it's important for me to emphasize that there's a difference between health and welfare. So good health is a part of ensuring good welfare, but it's not the entire part of the picture. Since as early as 2011, scientific experiments have shown that fish experience stress relief through soothing physical contact. In recent years, mounting evidence suggests that fish possess feelings, memories and emotions. In his book What a Fish Knows, The Inner Lives of Our Underwater Cousins, animal behaviorist Jonathan Balcom presents evidence of fish having a conscious awareness or sentience that enables them to experience pain, recognize individual humans and remember. This means that fish and humans share several commonalities. So how are these fish actually being treated by the companies? I think Sam, I can bring a small camera so I can film and stuff. Yeah, that's good. In order to find out how companies treat salmon, we went to Bjørøya to gather more information about fish welfare. People just link that website or with your project. I could link it, but Bjørøya has been a contributor to the development of the aquaculture industry for years. They contribute to the production of approximately 16,000 salmon every single year, which is equivalent to 220,000 meals of salmon for every single day of the 365 days in a year. Hei, Hallo, venn. velkommen. Takk. Mikael. Sivan. Hyggelig. Kom inn. Takk, takk. I just skipped this part because this is combined an old presentation with a new one. So I just skipped to the rest. Det åpne havet har alltid gitt liv til kysten. Bjørøya var et handelssentrum i Namdalen, og i 1884 Bjørøya started up in the 1970s as the Bjørøya AS Group. They had previous background in purse seine fishing and were one of the first to come into contact with aquaculture. Later on, in 1982, Bjørøya AS was officially established on Bjørøya in Flatanger. Their history is characterized by major challenges like diseases and financial uncertainty. Some of the challenges they had in the early 80s, like lice infestation, is still an issue today. But they have persevered, and today they have 77 employees and export approximately 16,000 metric tons of salmon every year. Based on their records,
Approximately 95% of their fish is exported to other nations, with over 80 million salmon meals shipped worldwide, primarily to Europe, but also to China and the United States. Their current annual salmon production stands at 4.4 million. Hvis vi starter på settfiskanlegget da, som mottar ferdig befruktet rogn, så blir den rogna klekket på et settfiskanlegg på land. Når den klekkes, så fôres den opp på settfiskanlegget, avhengig av om det vårfisk eller høstfisk. Men fra 1 år til 1,5 år cirka, før den da settes ut i sjøen i sjølokalitet. Da står den der i 12-15 måneder, før den sendes til slakteriet. Da fisken cirka 5 kilo. The book Fish Welfare, published in 2008, asserts that fish possess the same stress response and nociception abilities as mammals. Furthermore, their behavioral responses in various situations indicate an extensive capacity for higher-level neural processing, potentially equivalent to that of mammals. Considering the increase of Norwegian salmon export, is the situation for the salmon improving along with the increasing profits? In response to an inquiry regarding fish treatment and welfare measures, they indicated conducting routine checkups, monthly veterinary visits, and adhering to weekly government-mandated examinations and lice counts. Additionally, water quality assessments are conducted to ensure a healthy habitat for the fish. Ongoing observation and analysis of fish behavior is also carried out to evaluate their well-being. Vi går jo daglige runder på mærene og sjekker ut alt bakteriestøyet på mærene. Da ser vi jo også på fisken hvordan det oppfører seg. Vi holder jo kontroll på temperatur og oksygen. Får man jo opp på skjermene når man sitter og fôrer, blant annet. Så kan man jo se på salinitet, for eksempel. Det vil jeg egentlig ikke tro at det er noe problem i, for den er jo i sitt naturlige habitat i sjøvann. Så har man jo det her med MOMB-undersøkelser. For eksempel kan jo på et vis være en måte å overvåke, eller ja, det blir jo en måte å overvåke, ikke bare miljøet på vatten, men også vannkvaliteter også. For hvis det samler seg for mye fekalier og fôrspill og sånt på bunn, så vil man jo få oksygenfrie forhold. Det vil jo i verste fall kunne føre til dannelse av hydrogensulfid, som er en veldig giftig gass, og som da gir veldig dårlig vannkvalitet. Da vil man ikke kunne produsere noe på den lokaliteten i så fall. Ellers så har vi jo månedlig fiskehelsebesøk av veterinær eller fiskehelsebiolog som jobber i bedrifter som tar ut prøver av fisken. Sjekker blant annet hjertet, sender inn det til analyse til andre firmaer. Derfor så tar de ut prøver av fisken, og så veier den og måler lengder. Så dere får deres egne fôrfaktor? Ja. Og da legger vi jo inn det programmet, og da fortsetter den å regne ut ifra det som har blitt korrigert til. Og det er jo så fisken ikke, er det for at fisken ikke skal bli for tykk for fort, og at ikke maten skal dette ned til bunn? Ja. Ideelt sett så ønsker vi jo å fôre mest mulig. Vi får den til å legge på seg mest mulig. Men det er jo som jeg vet ikke om vi snakket om det, men fisken kan jo få diverse plager med å vokse for fort. Blant annet så hjertet vokser jo ikke så fort som resten av fisken i grunnen. Da kan den få hjerteinfarkt, hjertestrekk som vi kaller det. Har dere opplevd det her? Jeg vet ikke om jeg opplevde det nå det siste senere tid. Noen år siden vi kanskje var litt lokalitet og hjertesprekk. Det kan jo være utfordringer genetisk. Men det klart er jo forholdene til rette, så vil jo fisken legge på seg fort. Og blir den utsatt for stress da, så er det jo spennende å bli fatalt.
Når smolten settes ut, så er den jo ganske sårbar i starten da. Så da vil man kunne få, se litt høyere dødelighet enn det man gjør til daglig da, kan man si. Men det igjen handler jo litt om smoltkvalitet. Altså, er fisken godt nok smoltifisert før den settes ut? Har den med seg noe sykdom fra settefiskanlegget som kanskje ikke har gitt utslag ennå, men som gir utslag når man stresser fisken da, i det den flyttes fra settefiskanlegget og transporteres og så settes ut i sjøen. For det er jo en håndteringsprosess, så noe stress vil jo det medføre. Ellers så vil man jo kunne se høyere dødelighet etter avlusning da. Det er veldig vanlig, og det må man egentlig bare påberegne. I Bjørøya så bruker vi i all hovedsak 2 avlusningsmetoder. Den ene er jo da med rensefisk, rognkjeks. Og når rognkjekser ikke klarer å ta seg av de lusemengdene som produseres, så er det avlusing som er mekanisk. Er det noen store utfordringer med den mekaniske avlusningen på fisken? Ja, det er det jo. Altså, all håndtering av laksen er jo en påkjenning. Og noe dødelighet må man jo forvente seg når man benytter seg av den type avlusningsmetode. Men hva er grunnen til at vi ikke kun kan bruke den rognkjeksen? Hvorfor er vi nødt til å bruke andre avlusningsmetoder? Klarer den ikke å spise opp all lusen? Jeg vet ikke. Det hjelper å holde lustallene ned i hvert fall. Men det ender seg at det går over, og da må vi andre metoder. Og så kan jo være... Sommeren og våren, når temperaturen går opp, så vokser jo lusa mye fortere enn den gjør nå. Det er om sommeren? Ja. Så får ikke gjøre rognkjeks og spise lus etter hvert når den blir større, og da er det utfisking. Det er jo forskjell på arbeidsløsta der og sånt til oss mennesker. Man passer 300 gram, da er det ikke lus lenger. Ja, det er klart, når vi får det antallet vi får, som jeg snakket om, hvis hver lus får 800 avkom hver, så er det veldig, veldig raskt mange flere. Men jeg hørte dem snakke litt om under avlusningsmetodene, så er laksen veldig stresset. Men etterpå så går den fort tilbake i roen igjen. Er det stemmer det? Ja, jeg føler det. Jeg vet ikke om det finnes noe... Jeg har i hvert fall ikke fått med at det finnes noe dokumentasjon på det. Nei, altså den vil nok være stresset i tid etterpå, ja. Men mestparten av fisken kommer seg jo til hekten igjen ganske fort. Så det starter med fôringen med en gang. Ja. Før det så er det noe på sulting, at den skal rå seg med. Ja. Hvordan indikatorer dere bruker for å måle stress? Nå har ikke jeg vært med på avlusning med Bjøra da. Nei. Men jeg vet ikke, det er jo... Det er jo litt med adferden. Veterinær til stede. Ja. Litt øyne som flere også. Ja. Så har man jo ulike skåringssystemer som man bruker da, som går både utseendemessige med fisken, som for eksempel skjelltak. Sjekke vel det meste ytre egentlig. Jeg tror ikke at det... Jeg vet ikke om det under avlusning tas noe sånn plasma-kortisolprøver, eller... Det er kanskje litt usannsynlig at man gjør det mens avlusning pågår. Det tar litt tid å ta den prøven og analysere. Men vi tar jo mye på å se på adferden til fisken. Hvordan fisken beveger seg. Men kloet er jo å ta det med ro. At vi ikke stresser og gjør operasjoner for fort, så at fisken vinner og forstår hva som foregår. Så det er et forsøk på minst mulig menneskelig på en måte, kontakt med fisken? Ja. Minst mulig håndtering av fisk er jo å foretrekke. Ja.
So the duration of the stress or the effects from the stress is really dependent on the severity and number of stress events sequentially. So it can be, if it's a smaller stress event, the fish can be back to normal within a day or two. But if you have more severe events, like a mechanical delousing, for instance, then it could take weeks until they're back to normal. In biology, we usually talk about stress and hormones in 3 different stages. So you talk about primary, secondary, and tertiary responses, and those relate to whether or not you look at hormone levels or if you look at other effects. So the 2 main hormones is adrenaline, which is the primary hormone that gets produced, which is the sort of fight or flight hormone. It's an immediate response, and it's very important for the fish to be able to react to stressful situations. But it's not a hormone that in itself necessarily will affect the product quality by itself. And then we have cortisol, which is a secondary hormone. It can also be involved in the primary stress phase, depending on the type of stress and duration of the stress. And this hormone is also something that won't directly influence product quality, but the production of cortisol and high levels of cortisol that will maintain in the fish for a long time will also initiate other physiological processes that can lead to, for instance, lactate production that can influence the product quality of the fish. And also having high cortisol levels over a duration of time will also make the long-term effects of stress to be more severe. So if you have a large stress event or a lot of high-impact stress events after each other, for instance, if you have a disease period where you have a treatment and then you have too high lice counts, so they need to be deloused, then you have a lot of impacts in sequence, which can lead to a lot of tertiary effects where you'll see unnatural behavior from the fish in the pens, and usually you mostly see it in that their appetite goes down and therefore also their growth will go down. But the effects from stress that impact the product quality it depends on the stress event and not the hormones by themselves. De største utfordringene vi har jo hvis at utstyret, det oppstår teknisk feil på utstyret, så kan vi jo få at utstyret spyler av rester på fisken, altså skjellene, og da vil den jo få sår. Det kan jo være en utfordring. Now, let's look at the global average data in a more visual way. The red fish represents the average mortality rate for a salmon, and the yellow fish as the survival rate. 20% mortality rate means in every 10,000 fish, 2,000 of them are dead. Does that look like a small number? Let's consider the salmon situation from a different perspective. Most of us wouldn't want to live in crowded conditions every day, but what if our personal space was constantly minimized like this? Or even worse, if this was all we ever knew. According to the Directorate of Fisheries, the reported annual escapes from fish farms have averaged around 140,000 fish in recent years. The question arises, why are these salmon escaping? Is it merely due to accidental damage to the fish nets, or do they, like us, seek freedom? Når rømminga ble oppdaget, det var jo en lastebåt som
kjørte inn i anlegget på natta. Når folket kom ut på jobb på formiddagen, så oppdaget rømminga, så varslet jo de nødvendige myndighetene og ledelsen, og satt ut gjenfangstgarn, samt kontaktet lokale fiskere som hjelpte med gjenfangsten. Den fisken som vi klarte å fange da, den ble jo da destruert. Nei, altså fisken jo, når den ute i merda, så den jo på et vis i sitt naturlige habitat da. Den bare har ikke muligheter til å bevege seg fritt i omgivelsene. Men man jo veldig opptatt av at den ikke skal ha noen sånn adferdsbegrensninger. De merdene som de jo ganske store. Vi jo begrenset av lovverk i forhold til hvor mye fisk vi kan ha i en merd. Altså hvor tett i tett de kan stå da. Den grensen jo på det 25 kilo per kubikk. Det. Så den har jo god plass. Og det så jo ikke på kamera og når vi var på flåta, at det plenty med plass i merda, det. Så den har plass til å bevege seg, og den får jo lov til å hoppe rundt og sånt. In addition to salmon, how is the cleaning fish, the hero that assists salmon in getting rid of lice, being treated? Rognsaks jo et viktig verktøy i kampen mot lakselusa. Lakselus jo et kjent parasitt i oppdrettsnæringen, og riktig bruk av rognsaks bidrar til å holde kontroll på lusesituasjonen i oppdrettsmerdene. Vi kjøper jo ferdig oppdrettet rognsaks. Så når vi får den i sjøen, så kommer den jo dit og har en jobb for øyet, og det å spise lus av laksen. Vi prøver jo å tilrettelegge sånn at rognsaksa lever i et så naturlig habitat som den ville gjort om den var fri. For når den lever i det ville, så gjemmer den seg inn i tareskogen fra predatorer da. Og i tillegg så rognsaksa har ikke brøstfinnene som vanlig fisken bruker til å styre med. De har grodd opp til en sugekopp på brøstet. Rognsaksa jo som en tennisball med spol på. Det ikke en kjempegod svømmer, det ser den jo på den. Og på grunn av det så må han jo kvitte seg litt da. Og da bruker han den sugekoppen til å suge seg fast, blant annet på det tarebladene. Så dere prøver å gjøre liksom omgivelsene bedre for menneskefisken da? Ja, prøver å gjøre dem mest mulig lik som i det naturlige. Men hvordan ville det da blitt hvis man skulle flytte den offshore og strømmingen mye sterkere? Vil den da klare å holde seg fast, tror du? Ja, det tror jeg. Den utrolig sterk, den sugekoppen. Det ikke noe problem hvis den suger seg fast på hansken din for eksempel, og holder den opp ned sånn i lufta, så setter den fast. Men hva dere gjør med rensefisken etter at den har gjort jobben sin? Når laksen blir slakta ut, så blir rensefisken destruert. Den blir laget ensillasje av. Det slakteriet som vi bruker, der blir fisken slått i svime av en maskin, et kakk i hodet, og så blir fisken bløgga. Altså det kommer en kniv som kutter hovedpulsåra altså blodtilførselen til gjellene. Så fisken vil jo da blø ut mens den i svime. En veldig skånsom og human død.
Now we have seen at the cleaner fish and the salmon from the human perspective. But what about the fish perspective? How does the fish see the world from the sea? Although the company does comply with legal requirements to ensure the minimum living density of fish, based on what we saw on these cameras, doesn't that look crowded? Bjørøya reports an estimated count of 200,000 fish within each pen. To ensure compliance with government regulations, the maximum acceptable percentage of salmon within the pen's net volume is set at 2.5%, with the remaining 97.5% reserved for water. Let's be more precise. The average size of the net is an area of 50 meters in diameter and 20 to 50 meters deep, divided into two sections of equal depth. The average length of farmed salmon is 28 to 30 inches. And one single fish net can become the home for a maximum of 200,000 salmon fish, with a capacity of 97.5% of water and 2.5% fish. From the data point of view, 2.5% seems to be very little, but when it shows in reality, it does not feel the same. Now, let us reduce the amount of salmon from 200,000 to 100,000. Does it get any better visually? What if we continue to reduce the number until, let's say, 50,000? Now, this looks much more comfortable. And seen from a biological perspective, we always talk about that how you measure welfare is difficult. The problem is just that we can't speak to the fish, they won't answer. So this is one of the issues. Also, there's a question of when will you reach the threshold of what's good enough welfare? Or in the other direction, what is the threshold for too bad welfare? Like when do you have to kill the animal because they are having too much discomfort? I think the end of it is really that you need a combination of parameters to sort of give us the best guess to ensure as good welfare as possible for them and least discomfort. I haven't seen any that can really show that this 2.5% limit is sort of a threshold for when the fish has live a good life with regards to area. It's still a pretty crowded space for them, and in reality we also know that this crowding is a lot higher because they have their daily migration where they will stay in the surface waters more during the day, and during nighttime they will lower themselves into the water. So you will see that the fish is more clumped in the pens than what this 2.5% distribution sort of indicates. One of the more important things there is that this 2.5% limit ensures some sort of water flow, which again ensures water quality for the fish. Then with regards not only fresh water but also a high oxygen level, which is important for them to live a good life and also ensure good growth. The fish that we have in aquaculture today are sort of genetically selected to live in these pens. So I don't think, from how I've seen them in the pens, I don't think the area that they live in by itself is a problem for the fish.
Also, they have, from the natural side, they have the ability to make schools, like live in larger groups. So being tied together for parts of their life or for parts of their day shouldn't be a problem in itself. I think it's more a problem when you talk about the secondary effects of living in a confined space, which is that you get these higher lice count, that it's sort of a disease reservoir. So if first one fish gets sick, it'll easily spread to the entire group. Og så lurte jeg på hva som den største utfordringen dere har på de merdene her. Nå har jo ikke jeg vært så lenge på det anlegget her da, men akkurat nå så det jo en del vintersår. Det skyldes jo en bakterie som heter Moritella viscosa. Det veldig vanlig å få det på fisk, særlig kaldere temperaturer. Sliter man jo med det da. Ellers i lakseoppdrett så det noe det her med sykdommer da. Man har jo forskjellige, ILA for eksempel. Får du det på fisken så må du slakte den ut med en gang. Så har du PD, det jo et tiltagende problem da. Fikk man jo påvist i Flatanger først i 2017 da. What I see when I visit salmon pens is that the people who, or not all of them, but a lot of the people that work there, they know their daily routines. But when you talk to them about the fish, they talk about the fish as biomass. And if we go back to the definition of welfare, we talk about the individual experience of life quality, which is not really corresponding when you talk about all of these fish as biomass. It makes sense when you see the size of the production, but it doesn't make sense if you really want to use the welfare definition that sees the individual. So having good knowledge and ensuring competence of the people that work on the farms and sort of ensuring that they are able to evaluate when they need to do measures to ensure the welfare and also when they need to take out and euthanize, which is killing fish humanely in order for them to not suffer unnecessary. Men oppdrettsbransjen generelt har jo en utfordring i forhold til omdømme. Mange som særlig over 40 år husker på hvordan dette her var med lakseoppdrett fra 80- og 90-tallet, der vi ennå var litt banebrytende. Vi gjorde ting som vi ikke kunne, ikke hadde mye kunnskap om ennå. Så særlig medisinbruk var jo da for 40 år siden et stort problem. For vi visste ikke hvordan vi skulle håndtere en syk fisk. Veterinærene som vi hadde tilgjengelig var gode på landbruk, men ikke på fisk. Så når vi da prøver å bruke de samme medisinene i fiskeoppdrett, så gikk ikke det så veldig bra. Store mengder ble pøset ut, men uten effekt. En annen utfordring jo det i forhold til, i hvert fall for meg så virker det som at veldig mange ikke forstår hva vi holder på med. Så i forhold til økonomi så virker det som at for meg da, som at veldig mange tror at vi velter oss i penger. Sånn det jo ikke. Det koster ganske mye penger å få fram fisken fra rogn til slakt. Så det selvfølgelig stor omsetning for dem som driver med det. Men fortjenester trenger ikke nødvendigvis å være så stor. A lot of people are focusing on welfare and they think welfare is important, but I don't think necessarily all of them are willing to pay more for a product. Or in that case, I think it's also a question of how much more they're willing to pay for it. And I don't think that, especially with the food prices today as well, I don't think there are a lot of people that focus on getting cheap food and then would rather not eat salmon at all than buying the more expensive welfare salmon. However, is it enough to improve the living environment of farmed salmon only from their production stage?
According to data published in 2021 by the United Nations Environment Programme, approximately 1.3 billion tons of food, equivalent to 1/3 of all food produced, is either wasted or lost, resulting in a cost of nearly $940 billion to the global economy annually. Furthermore, up to 10% of the world's greenhouse gas emissions originate from food production that is not consumed. Of all the food that is wasted, salmon is unintentionally included. If consumers can consciously eliminate salmon waste, will it affect the living environment of farmed salmon? If you're a salmon, who could you count on to improve your quality of life? Companies, governments, or consumers? Du jobber jo med fisken hver dag, så da lurte jeg på, hvis du kunne prate med fisken, hva ville du sagt til den? Godt spørsmål. Tok meg litt på senga der. Nei, jeg har ikke noe gode svar til det, men selvfølgelig spør dem om de har det bra, og er det noe dere trenger? Hva kan jeg gjøre for dere? Og hva er favorittfisken? Her så føler jeg jo at jeg burde ha svart laks, men hvis vi snakker den beste middagen jeg får, så er det stekt kveit. Godt svar.